En riktig god onsdags ettermiddag alle sammen, og velkommen til økonominyhetene. Mitt navn er Marius Orensen, og kalenderen viser 18. oktober. Ferske tall fra Entra viser at eiendomsverdiene fortsetter å falle. Laksegiganten Movi faller etter sitt tallslipp. Biotech-aksjer suser opp, og det er ikke bare Frankrike som sikrer seg gassleveranse fra Midtøsten til etter 2050. Nå kaster hollenderne seg på de også. La oss begynne med å titte litt på markedet akkurat nå. Hovedindeksen startet jo nedover i dag, men har snudd og har klatret jevnt og trutt oppover utover dagen og har kommet seg ut av det røde hullet, ligger nå i grønt, opp 0,2% til 1300 og drøye 12 poeng. Så får vi se hvordan det ender om et par, to timers tid når børsen stenger. Det skjer mens det meste av Europa ellers i dag er stort sett rødt. Vi her hjemme i Norge får drahjelp av oljeprisen. Nordsjøoljen er opp 0,7% til 91,40. Den amerikanske letteoljen ligger også over 88 dollar fatet. Futuresene på Wall Street peker nedover rundt 0,4 for S&P og 0,6 for Nasdaq etter en småsvak utvikling i går. Den utviklingen ble jo drevet av overraskende sterke tall fra amerikansk varehandel, som også bidro til å sende rentenivået oppover. Den 10-årige statsgjelden er på 4,83 der borte nå. Toåringen har hentet seg mye inn i oktober og har steget jevnt oppover. Vi har jo sett at den har ligget og vaket rundt 5 blank. Nå ligger vi helt oppe på 5,19. Jeg nevnte jo Movi. Jon Fredriksens laksegigant leverte oppdatering på Q3 i dag. De fikk et justert resultat på 203 millioner euro, ned fra 240 på samme tid i fjor. Slaktevolumet endte på 135 000 tonn mot ventet av 137. Aksjen er ned en drøye 1,5% til 184,65. Både Ultimovax, som er opp 28% nå, og Bergen Bio, som er opp nesten 15%, er blant børsens vinnere i dag. DNB Markets sin biotech-analytiker Geir Hiller Holom sier at Ultimovax har et veldig stort potensial. Ultimovax meldte jo da i går kveld om oppmuntrende overlevelsesdata fra fase 2-studien de har gående med kreftvaksinekandidaten UV1, som brukes da i behandlingen av ondartet lungehinnekreft. Kreftvaksinen i kombinasjon med antistoffene, ja, dette skal jeg ikke prøve å uttale engang, i hvert fall to antistoffer, reduserte risikoen for å dø av kreften med 27%, som er statistisk signifikant, det melder selskapet selv, og vi har sett altså en kraftig oppgang i aksjen, har svingt litt, men ligger rundt 25% pluss i dag. Eiendom nå, Norwegian Property, slapp jo sine tall i går med en økning da i inntektene, men også et underskudd takket være da store verdifall på eiendom, og de har også beholdt utbyttet sitt. Det har ikke Entra gjort. Entra betalte jo 2,50 utbytte i våres da for andre halvår 2022, men når styret nå skulle ta beslutningen for hva man skulle utbetale for første halvår 2023, så ble fasiten null. Det er akkurat som flere analytikere, inkludert Simen Mortensen i DNB Markets, har spådd i forkant. Styret Entra skriver at de vil prioritere å styrke balansen til eiendomskonsernet, og dermed blir det ingenting, i hvert fall kontantmessig, til overs for aksjonærene nå i høst. Husleieinntektene til Entra økte med 6% i tredje kvartal, men resultatet ble altså minus 1,9 milliarder kroner før skatt, hvis man titter nedover i regnskapet, og det skyldes jo da 2,2 milliarder i verdifall bare nå i kvartalet, som da øker den samlede verdijusteringen i negativ retning for Entra, opp da til minus 4,7 milliarder så langt i år. I går så falt jo Entra-aksjen 3% da det ble kjent at finansdirektøren meldte sin avgang med effekt fra mai. Aksjen har hentet seg litt grann oppover i dag og ligger nå opp 0,2% til 86,65. Vi har jo snakket mye om bankresultatene som har begynt å renne inn på begge sider av Atlanteren de siste dagene. Handelsbanken i Sverige er ute med sine tall i dag. De melder jo om sitt beste kvartal noensinne. Inntektene økte med 1 milliard svenske kroner til 16,2 milliarder. Resultatet etter skatt økte med nesten milliarden til 8, så får vi se hva DNB-sjef Kjerstin Bråten har å komme med når da den norske storbanken kommer med sine tall da i morgen. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den ved å søke opp økonominyhetene i Spotify, Apple Podcast, eller ved å gå inn på fino-podcast. Litt jobbnyheter må vi også få med før vi dukker inn i energiens verden. Konsernsjef Tone Ville slutter i Posten Bring i løpet av 2024. Det kommer frem en melding fra Posten i dag. Hun har vært 7 år i toppen av konsernet som toppsjef, og 17 år totalt i selskapet.
Så er det energi da, for samtidig som regjeringen her hjemme i går meldte at det blir utsettelser i de norske havvindauksjonene, to uker til 15. november på Bunnfast på Sørlig Nordsjø, når altså kommer til søknadsfristen der, og en utsettelse til en ikke fastsatt dato på de flytende havvindmøllene som skal inn da på Utsira Nord. Og samtidig som det skjer her hjemme, så er det ting som skjer nede på kontinentet som har vært å få med seg. Det er jo ikke lenge siden Total på vegne av Frankrike signert en lang LNG-avtale med Qatar på et kvart år om da å få leveranser av flytende naturgass inn til Frankrike helt frem til etter 2050. Nå melder Bloomberg at Shell har signert med Qatar for å få til det samme for Nederland. Det er snakk om 3,5 millioner tonn LNG årlig, eller rundt da tre kvart melke, som vi vel kan bruke som sammenligning her hjemme. I morges så hadde vi besøk av Magnus Halvorsen, som er styreleder i tørrlastrederiet 2020 Bulkers. Du finner hele det intervjuet under gjesteklipp på FNO-TV, eller ved å søke opp børsmålen der du hører på podcast. Men jeg tenkte jeg skulle vise et lite utdrag, for i tillegg til å snakke om Kina, tørrlastshipping og jernmalmgruver i Afrika, så snakket vi også om noe av det Halvorsen interesserer seg i som privatinvestor, nemlig oljeservice. Og der er ikke festen over, skal vi tro investoren selv, bare hør her. Mange som følger med på hva du gjør ser at du er jo også en investor som hopper mange egne investeringer. Jeg vet ikke om du har lyst til å gå inn i enkeltaksjer du sitter på, men likevel, folk har lest og gjort en kule på PGS. Du følger jo veldig mye med på oljeservice-space da, Magnus. Kan du ikke dele litt med oss hvordan du vurderer den sektoren nå? Nå har vi jo sett at oljeselskapene som investeringscase har vært, eller gjort det godt, da, har vært populære. Mange retter jo blikket mot service- og leverandør. Skiktet nå har gjort en stund, så ser vi konsolidering på seismikk. Er det noen segmenter der du tenker er hvor det fortsatt er noe å gå på, eller synes du at fortsatt alt er attraktivt, eller begynner å bli litt høyt priset, eller hvordan? Nei, jeg tror jo sånn overordnet så er jo tematikken ganske lik i oljeservice i forhold til noe av det vi ser i shipping med en veldig, veldig lav tilbudsside. Går du litt tilbake, så har det jo vært underinvestert i ikke bare olje og gass, men egentlig utvinning av hydrokarboner, kanskje siden 2014. Altså, verden var jo helt galt på et eller annet tidspunkt, hvor det var ingenting annet enn ESG som gjaldt, og oljeselskapene satt og sa nei til prosjekter som ga 25% IRR, og så gjorde de slåss de om renewable-prosjekter som kanskje ga en avkastning på 3% i best case, og nå er den avkastningen i mange tilfeller borte, for det har vært kostnadsinflasjon og renten har gått, så har det vært en helt ekstrem misallokering av kapital. Og det som skjer nå er jo at det ene er jo at prisen har gått, men verden skjønner at man er nødt til å investere i det som faktisk gir oss det meste av energien. Jeg er på ingen måte mot, jeg tror vi trenger fornybar energi, men man må være realistisk på hvor lang tid det tar. Og selv om investeringene i oljeservice nå har økt over de siste to årene, så synes jeg fortsatt bildet er veldig skjevt. Altså, det skal vel investere ca. 2,8 trilliarder dollar i år. 1,7 av de går inn i renewable, og 1,1 går inn i hydrokarboner. Hvis du ser på hvor vi får energi fra i dag, så er av verdens primære energibehov, så dekkes 7% av renewable vannkraft. Det er opp fra 2,5% for 10 år siden. Så vi må fortsette å investere i fornybar energi, men vi må ikke glemme å investere i det som faktisk gir verden det meste av den energien vi trenger i dag. Og det vil jo oljeservice-næringen nyte godt av. Du kan nesten egentlig likt i alle segmenter, enten du ser på supply-båter, eller du ser på jack-up-rigger, eller du ser på subsea-skip, så har man nå veldig fort gått tilbake til mer eller mindre full utnyttelse. Du nevnte jo tilbudssiden på shipping, hvor viktig den var. Ja, er det noen steder i oljeservice hvor du ser at tilbudssiden faktisk er høy, eller er det stramt overalt? Nei, det er jo på mange måter strammere. Det har jo blitt veldig, veldig mye dyrere å bygge. Det er jo ingen som har bestilt for eksempel en dypvannsrig i dag, så ingen som helt vet hva det koster, men si at det
toppet ut. Det spørs litt om du ser på en harsh environment enhet eller ikke, men om det toppet på en 700-800 millioner dollar i forrige sykkel, koster sikkert 1,2 milliarder å bygge i dag. Og ratene er jo ikke i nærheten av å være på et nivå som forsvarer det. Så der har du... Altså, det er vanskelig å snakke om shipping generelt, for som vi snakket om, så noen sektorer begynner faktisk å bli ganske store ordrebok i. Hvis du tar tank og tøllast, da, hvor det er lav ordrebok, så er det kanskje enda mer ekstremt i mye av oljeservice. Så jeg er positiv til energisektoren og til oljeservice i årene fremover, men så vil jo alltid dette gå litt i rykk og napp. Og nå skal vi sikkert inn i en periode hvor særlig en del av kanskje rig-sektoren får noen litt negative overraskelser på CapEx-siden, på oppgradering av enheter, og du ser det er kostnadsinflasjon, etc. Så er det jo alltid sånn, jeg vil ikke sitte og spå aksjer opp og ned, men det er jo ikke sånn at ratene bare går og alt er bra i fem år, selv om du har en oppsykkel. Men at det er et sted hvor du fortsatt kan kjøpe relativt billig eksponering, og hvor mer av kapital må allokeres inn, det er jeg ganske sikker på. Velkommen tilbake. På tampen av sendingen tenkte jeg bare å ta en liten gjennomgang av hvordan det ser ut i markedet nå da, mot slutten av ettermiddagen. Vi har jo snakket om gassleveransene til Europa, hvor altså Shell Total samlet sett har sikret seg leveranser som tilsvarer da totalt sett rundt halvannen gang kapasiteten av melke opp i Finnmark i LNG-leveranser fra Qatar og inn til Europa fra 2026-2027 i drøyt kvart århundre fremover. De to aksjene ligger begge opp 0,5% i dag. Her hjemme Equinor opp 0,7, men Aker BP er opp 1,2 på en oljepris som altså holder seg solid over 90 dollar fatet. Vi er nå nesten på 91,50 med en oppgang på 0,75%. Vi ser også at den amerikanske lettoljen stiger i dag til 0,50. Vi har sett at Joe Biden, amerikanske presidenten, har landet i Tel Aviv og altså er på plass i Midtøsten etter angrepet på Israel, og da i påvente av den ventede bakkeinvasjonen på Gaza. Verdt å merke seg at Joe Biden var ganske tydelig i ordelagen allerede ved det første pressetreffet sammen med den israelske statsministeren i dag, og påpekte at dette angrepet, det brutale angrepet får vi si, på dette sykehuset i Gaza, trolig er gjort av den andre siden, eller andre laget, som Joe Biden beskrev det som. Så får vi jo holde til utviklingen der, men det skaper da utvilsomt spenninger i råvaremarkedene. Ellers så tar Carnegie og nedgraderer sin anbefaling på Norske Skog fra kjøp til hold og kutter kursmålet fra 70 til 50 i forkant av kvartalsrapporten, så kommer nå fredag 20. Norske Skog-aksjen er ned en 4,3% nå til 42,20. Det er jo for øvrig også kapitalmarkedsdag i Norske Skog nå litt senere i november, der den relativt ferske konsernsjefen Geir Drangsland altså skal fortelle om planene fremover. Fernie Securities hever kursmålet på CM Offshore fra 28 til 34 kroner. Den aksjen har steget over 6% i dag og ligger godt opp på 127,25. Unnskyld, 27 skal det være, ikke 127, 27,80. Min feil der altså. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Hegnars leder om at boligmarkedet har falt helt sammen. Du kan lese mer om oppturen i biotech-aksjen Ultimovax. Du kan lese hvordan Tyskland må fyre opp gamle kullkraftverk. Og du kan lese om hvorfor en retail-analytiker i et av landets ledende meglerhus roper varsko om at presset på forbrukerne i Norge bare fortsetter å øke. Det var det vi hadde for deg i denne omgang. I morgen ettermiddag så er det duket for Finansavisens store investordag på Grand Hotel her i Oslo. Det betyr at det ikke blir noen ettermiddagssending med økonominyhetene i morgen, men frykt ikke. Karl Johan og jeg er på plass her i morgen tidlig for Børsmorgen 08.55, der vi blant annet skal snakke om Tesla-tallene som slippes sent i kveld, og selvfølgelig andre nyheter du må få med deg. Mitt navn er Marius Lorentzen. Jeg håper du er med oss både i morgen tidlig, og at du har fått tak i billett og kommer ned på Grand også i morgen ettermiddag. I mellomtiden så ønsker jeg dere alle en riktig god onsdag videre. Vi ses. Takk for nå.